Takk, president. I 2020 gikk Forbrukerrådet gjennom kommunestatrapporteringen, eller KOSTRA, som vi pleier å kalle det her på huset. Den viste at 4 av 10 kommuner ikke gjennomfører systematiske undersøkelser av hvordan eldre har det på sykehjem. Vi undersøker hva foreldre synes om barnehagen unga går i, vi undersøker hvordan elevene har det i skolen, men for eldre som ikke kan bo hjemme og som bor på sykehjem, er det mange som ikke får gi tilbakemelding om hvordan de har det. Det gjør også at det blir vanskeligere for kommunen å gjøre det bedre. SV vil ikke sikre at alle kommuner har bruker- og pårørendeundersøkelser. Så mitt spørsmål blir derfor, hvordan vil representanten sørge for at eldre får gi tilbakemelding om hvordan de har det, og hva de synes om tilbudet de får? Hussein? President, SV tror ikke at det å innføre flere og flere undersøkelser kommer til å gjøre noe med den kvaliteten som er på de tjenestene. I Norge så er det sånn at vi har tilsyn på de ulike sykehjemmene. Det er alle kommuner pålagt. Det var noe av det jeg hadde som en del av min rolle som folkevalgt også, da jeg satt som folkevalgt i en bydel her i Oslo. Vi har også bruker- eller eldreråd i hver eneste kommune som gir tilbakemeldinger og som har kontakt med de ulike delene av kommunens helsetjenester. Så vi tror at det å bygge tjenestene gode nok handler om flere ting enn bare enda en undersøkelse som de ansatte som allerede er presset på tid er nødt til å gjennomføre, og hvor man får målenheter som ikke sier noe om den faktiske kvaliteten på de tjenestene. Så vi tror ikke på å innføre flere brukerundersøkelser,